ble jo overrasket da biskopen spurte om jeg ikke kunne komme hit, fordi det er jo også utenfor OKB. Og da føler jeg, oi, nå ble jeg som en misjonær, og det har jeg alltid vært i mitt hjerte. Som alle andre menigheter, så er det jo mange nasjonaliteter og kulturer her, så det liker jeg veldig godt. Også her så er det jo også en by hvor det kommer masse turister også. Så da har jeg også en mulighet til å treffe folk fra andre land som bare kommer innom en kort tur. Det synes jeg er veldig spesielt. Det er et veldig godt miljø, og vi representerer jo så mange nasjoner og forskjellige kulturbakgrunner, men vi er blitt en stor familie, og vi lærer veldig mye av hverandre. Vi har forskjellige aktiviteter i kirke, vi har også som katekist for barn og kommunikant, og vi har forskjellige aktiviteter hos en nulog, og det føles som at vi er alle inkludert. Så det, vi har forskjellig nasjonalitet, og så alle er helt velkommen. Så det er veldig viktig. Så det, alle kan komme hit da, og så får det hjem når de kommer i Molde. Jeg synes jeg er kjempegod og veldig gode mennesker, og prest også er veldig snill, og han er åpen for alle, og helse alle med kjærlighet, og det er veldig kjempefin miljø å være. Det beste med menigheten er at vi som har våre nære familiene langt borte i sine hjemmeland, at vi finner her nære gode forhold, vennskap. Som jeg sa i begynnelsen, veldig fin natur her, så bare kom hvis dere har lyst til å besøke. Det er mange ting man kan se her, og det er en veldig fin by, Rosenes by. Og det er en veldig fin kirke, fin menighet, så kom og besøk oss.